Da skal vi inn her og treffe Julie. Hun studerer økonomi. Økonomi? Matte og sånn, eller? Julie, hyggelig. Hyggelig. Så du studerer økonomi? Det gjør jeg i denne flotte bygningen. Nå har dere kommet opp i tårnrommet. Oi, har du sett? Ja, ganske flott rom. Hva foregår her? Jeg var her for eksempel i fadderuken min. Da var jeg oppe om her en tur i hvert fall. Hva gjorde du her i fadderuka di? Nei, det får du finne ut av hvis du har lyst til å begynne på økonomistudiet her. Oi. Både studiet og alt som skjer utenfor studiet, det er masse du kan ta deg til her, så jeg stortrives. Men hva går studiet ditt ut på? Her på Ås så kan du sikte deg inn mot finans, regnskap, samfunn, ledelse, innovasjon. Hva slags jobb ser du for deg? Min største drøm ville jo vært å skape noe eget. Kanskje det er noe å tenke på? Kanskje det. Mm. Vil du liksom anbefalt oss å begynne her nå til høsten? Selvfølgelig ville det.